Jeg alltid sånn. Oh shit, folkens, jeg gassed i dag. Jeg gikk på IG, ikke sant? Og så ser jeg bare plutselig Badman, Remix. Jeg bare, are you mad? Are you actually mad? Og så ser jeg, gjett hvem som er future. Ezzari, Yemz, Nani og Syiabång, boom, pow. Ikke sant? Da blir gutten gassed. Da blir gutten gassed. Ikke sant? Så vi skal ikke snakke for mye. Folkens, hvis dere liker sånne videoer, legg igjen en like, kommenter og hva jeg skal reagere på next, og gjerne abonner for flere sånne videoer. Så la oss bare hoppe i det. Uff, jeg er gassed. Okay. Okay. Det kan være futuring of the year, liksom. Mandem pull up, vi vet det blir en Maza. Girl, dem pull up, we only bring the party. Hun vil ha en Badman. Som ikke leker viktig. Bro, let the gas him out. Vet det blir en Maza. Girl, dem pull up, we only bring the party. Hun vil ha en Badman. Som ikke leker viktig. Har alltid hentet flor selv. Jeg kan ikke relatere til en pappagutt. Selv i klubben får jeg lag mens du kaster opp og blir kastet ut. Hun sa hun ikke kunne føle norsk rappe til hun som en stack. Og trakk det tilbake som en katapult. Men jeg sa slipp meg, jeg flyr nå. Fuck å shoppe drippen fra Paris, man jeg flyr dit. Fansen vil ha bilder om jeg stepper ut i byen nå. For jeg den beste open coming ut av byen min. Så du vet du grind, don't stop. Jeg kan ikke sove, kan ikke slappe. For jeg snart på topp, man jeg lover deg, da fuck da. Han snakker om å kutte opp og kaste, men det gap. Han ikke aktiv og det blokner, han bare står der hele natta. Men skjønte ikke hva han sa. Nei, jeg hørte bare bla bla bla. Han måtte spare i et år for å fly til Arlanda. Men når jeg skjedde meg sin jet i Casa Blanca. Hey. Pull up, du vet det blir ruina. Men den pull up, du vet det blir en Maza. Girl, den pull up, we only bring the Paris. Hun vil ha en Badman. Som ikke leker viktig. Gang den pull up, du vet det blir en Maza. Girl, den pull up, we only bring the baddies. We will line Batman. Okay, okay, yeah. Som ikke leker viktig. Batman, remix, yeah. Syiabång og Yemz, en toning, yeah. Kaste keys og kaste rima, yeah. Baby, kom bort i området, det farlig, yeah. Hun sa at jeg var en område, det farlig. Hun sa at hun blir kått av samme dodge fire. Sa hun hjemme min baida, hun hjemme min koko. Seier hun wave, men vi ikke på choco. Vi kan jette overseas, dra til Thailand. Fem badmans, vi kan fylle en island. Ta med venninner over hit, vi kan beile. Akkurat over før vi hører politiet sin siren. Ting sa til meg, hun fra Kanada. Jeg sa, fuck baby girl, jeg i Arlanda. Vi nær en bad girl som Riri. Rumpa 40 tommer, sjofa, den som en tihi. Men den pull up, du vet det blir en Maza. Girl, den pull up, we only bring the baddest. Hun vil ha en badman. Jeg gleder meg til Syiabång. Men han, jeg tror han blir til sist. Ja. Hun vet at jeg på en ferie. Men lepper vi en fem serie. Er ingen badman. Jeg følte stemmen hans. Baby girl, vi vet hvor hun er meg. Always med deg. Ingen settes over deg. And I went to si hva de vil si. De vil bare se oss falle ned. Ah, yeah. Denne ringen er symbolet på. Ah, yeah. Gata skilles fra meg for deg nå. Remix, baby. Men den pull up, du vet det blir en Maza. Men den pull up, we only bring the baddest. Hun vil ha en Batman. Som ikke leker viktig. Jeg følte musikkvideo. Gang den pull up, du vet det blir en Maza. Gang den pull up, we only bring the baddest. We will ha en Batman. Som ikke leker viktig. Syiabång, boom, sa hun heter Mathilde. Shorty, vi blir tatt som et bilde. Hun vil ha en ren bad man, though. I'm a jug, sitter inn i en bando. Bow, this the remix. Badman, sier bong bong, har med seg T-Brick. Ingen kan ride min wave, de blir seasick. Shorty er en bad gal, hun gjøler det fysisk. Som oss i blacks everywhere, man go, gang go. Hun vil ha en badman, jeg unchained Django. Hun sa jeg kan linke deg, men holder null bando. Kom, jeg har zut og litt mix av drinkando.
Shorty må renses med tantro. Endte med at hun trådde en back jeg var fram på. Hun sa til meg, kom her landa. Jeg sa, fuck det, jeg må bli igjen på blokka og hasle. Ok, det var annerledes fra Syiabång. Siden beaten også. Han har litt mer sånn trap, ikke trap beat. Ja. Vi vil ha en Badman som ikke leker viktig. Han har mindre liksom melodisk sang. Jeg ganske fornøyd med den sangen. La meg flytte meg her. Det var ganske bra, egentlig. Jeg har ikke så mye å si. Fortjener en klapp. Men ja, er ICE fengsel, eller hva er det som skjer, liksom? Eller så er det tull, eller jeg vet ikke, liksom. Så noen forklarer meg i kommentarfeltet. Men ellers, jeg likte sangen, ikke sant? Jeg likte forrige også, så denne her ble litt topp av den, liksom. Takk for at du så på denne videoen. Gjerne legg igjen en like, kommenter, abonner. Og som alltid, yalla boys!